hvordan går teknologien, hvordan ser det ut, hvordan kan vi samarbeide bedre for å løse de utfordringene eller mulighetene dere står oppe i. And then the website will take a look at that person's digital footprint. Meaning, what have you written online? What's written about you online? Altså, transport en av de bransjene som kommer til å endre seg aller mest med digitaliseringen fortest.